at jeg måtte avlyse i siste liten. Men det sånn, ekstraordinært statsråd, det kan man dessverre ikke si nei til. Jeg skulle jo gjerne ha vært der i lag med dere i dag. Det på kysten i lag med fiskeri- og havbruksnæringen at det trives aller best. Og så er det imponerende å se alt det som skjer i næringen på Romsdalskysten. Selv om talen min nå er vørten til en videohelsen, så vil jeg likevel si noen korte ord om rammevilkårene for norsk fiskeri, og om noen av de viktige sakene som jeg arbeider med akkurat nå. Jeg er godt fornøyd med at mange av dere i salen er opptatt av arbeidet med ny kvotemelding. Vi har mottatt mange innspill gjennom de høringsrundene som har vært. Og vi arbeider nå med å vurdere de tiltakene som skal fremmes av regjeringen i meldingen. Jeg har hatt høyt tempo i arbeidet fra første dag, men det er viktig for oss at vi ikke har et sånt hastverk at saken ikke blir godt nok behandlet. Jeg har alltid erfart at næringspolitikken den blir best når vi samarbeider nært og godt med de som skal leve med beslutningene. Og det er sånn at ryddejobben etter forrige kvotemelding, ja, den er både stor og viktig. Den endelige innretningen av kvotesystemet skal sørge for at vi tar vare på de fiskeressursene som vi har, både for dagens og for fremtidige generasjoner. Det skal være forutsigbart, og ikke minst rettferdig. Vi må sikre mulighet for lønnsomhet i alle flåtegrupper, og større ringvirkninger i kystsamfunnene. Så må jeg også nevne hvalfangst, noe jeg vet dere skal snakke mer om i dag. Og dette var helt klart. Selv om mer enn 180 land har importforbud, og Island har midlertidig stopp for å vurdere sin fremtidige hvalfangst, ja, så ligger norsk hvalfangstpolitikk fast. Vi skal fortsette å høste bærekraftig av også denne ressursen. Et annet viktig spørsmål i tiden fremover handler om sameksistens. Ikke minst sameksistens med nye næringer, som for eksempel havvind. Derfor utarbeider vi nå næringsplaner for havet. Næringsplanene skal skape et sett med felles prinsipper, som vil gjøre forvaltning av havet enklere for alle. Havområdene våre de er kjempestore, men de er ikke uendelige. Det tar vi med oss i arbeidet. Og så er det en ting som både jeg og olje- og energiministeren og statsministeren stadig gjentar. Fordi det står sentralt i politikken for vår regjering. Det er helt grunnleggende at fiskere ikke skal fortrives ifra sine viktige fiskefelt. Vi skal bygge ut nye havnæringer på en måte som kommer hele kysten til gode. Helt til slutt så vil jeg kort nevne fiskeriforhandlinger og kvotefordelinger med andre land. God forvaltning og fiske innenfor avtalte kvoter gir alle land en gevinst på lang sikt. Men det viser seg at å komme dit ofte er vanskelig. Derfor er det en gledelig nyhet at vi nettopp har kommet til en bilateral enighet med Storbritannia om makrell. Det er bra. Veldig bra. Her er det gjort godt og konstruktivt arbeid i god samhandling mellom oss og næringsorganisasjonene. Gode venner, det er selvsagt mange flere saker som burde nevnes, men som det ikke er plass til i en kort videohelsen. Jeg håper vi får mer tid neste gang, men sjømatnæringen, den går godt. Det skal dere i salen ha ære for og takk for. Eksporten er rekordhøy. Det vil alltid være utfordringer, men utfordringene de løser vi i lag. Og vet at vi i regjeringen vi står på hver eneste dag for at dere skal ha de beste rammevilkårene så god som det er mulig å få de. Kysten er avgjørende for Norge. Og jeg tenker mange ganger at uten den fantastiske verdiskapingen fra havnæringene, ja, så hadde det vært stusselig på mange måter. Takk for meg for i dag, og lykke til med konferansen.